Tidligere denne sesongen av Første Date så har vi sett at når Ex on the Beach-deltagere får prøve seg, så har det kanskje ikke klaffet helt. Jeg har jo truffet en fyr da, siden oktober. Hadde liksom han i bakhodet hele tiden. Og nå har også Helene Hima fra i fjor fått prøve seg, uten at det heller kanskje ble den aller største suksessen. Det var dumt av meg, og jeg gjorde det ikke med vilje. Jeg ville ikke at du skulle søle på bordet eller noe sånt. Vil dere ha påfyll på vin, eller? Ja, takk. Tusen takk, ja. Ja. Så jeg har to selv, men... Oi! Hvorfor all verden gjorde du det? Jeg skulle ta litt mer. Ja, men du kan jo ikke dytte meg mens jeg skjenker vin til deg. Det er jo helt håpløst. Hallo, det der var dårlig service. Ja. Du trenger ikke være frekk. Nei, men du dytter meg mens jeg gjør jobben min. Jeg skulle dytte sånn at jeg kom med. Unnskyld. Kan jeg på regningen? Det kan du. Bare ikke noe til meg. Nei. Oi, stakker. Ble du lei deg? Nei, men jeg setter ikke pris på sånn oppførsel. Så... Hva da? Jeg kom borti. Grunnen for at jeg velta det glasset var egentlig bare for å være morsom og prøve å sjarmere litt. Og... Man oppfører seg ikke sånn, og det hadde bygd seg litt opp underveis. Vi har pratet en god stund før det der skjer. Nei, men når du dytter til henne sånn, og så oppfører det sånn som du gjør, det setter jeg ikke pris på. Oppfører jeg, altså. Ok, skål. Jeg kommer ikke til å gjøre det igjen. Jeg sa unnskyld mange ganger på synk. Jeg gjorde bare sånn at du skulle helle opp i mer. Jeg minner ikke at du skulle søle. Fortsettet der, det var ikke noe vits i, så jeg holdt å avslutte på en rolig, ordentlig måte.